Hei, velkommen til Bertel og Steens smarte logistikksenter på Berger. Og nå skal vi vise dere de energieffektive løsningene vi har valgt for å gi et mer bærekraftig bygg. Nå er vi inne på varmottaket. Her er det vi tar imot bilene som kommer fra våre leverandører. Det vi har fokus da i et bærekraftperspektiv er jo å følge med at de er fulle med deler og at ikke vi transporterer luft hele Europa opp til Norge. Dette bygget er lagd for å bruke lite strøm og hindre varmetap, som for eksempel hurtigporta som åpnes og lukkes automatisk i det vi laster og losser biler. Nå overlater jeg ordet til deg, Kim. Yes. Her bruker vi AutoStore da, som er et automatisk lagringssystem. Det er her vi sparer både tid, energi og plass. Det er også her vi legger inn alle varene som senere går ut i plukk. Vi bruker roboter her oppe, og de kjører rundt. De hjelper oss altså til å plukke og til å legge inn ting, og de kjører ned kasser til oss. Robotene bruker veldig lite strøm. Vi har 47 roboter nå per dags dato, og de lader seg selv også ved å bremse. Det er jo akkurat som en elbil gjør. Nå er vi på gjenvinningsstasjonen vår. Her sorterer vi blant annet treverk, plast, og sorterer også ut all elektronikk. Vi har faktisk hele 92% i sorteringsgrad, og det er vi i Bertel og Steen veldig stolte av. Nå er vi på den utgående avdelingen her. Det er her vi sender ut alle varene som skal til de forskjellige forhandlerne våre. Vi har valgt å bruke gjenbruksplast her, sånn den blåkassen og gråkassen der. Det gjør at vi kan sende disse til forhandlerne, og de sender de tilbake i retur. Og sånn kan vi bruke disse om og om igjen. Da håper jeg at du har blitt bedre kjent med hvordan vi jobber for å bli mer miljøvennlig.